er jeg kjent som sabeltans skygge. Rik menn med gull ombord kan aldri føle seg trygge. Som sjørøver har jeg min egen stil, flotte klær og et vennlig smil. Lange mann lurer alle som en ulv. Ut noe. Det rare er, skjønner dere? Ja. Det rare med Skjuttavik er at de har ikke noe skatt. Ingen skatt? Ingen skatt. Det der blir litt vanskelig å forklare for kaptein Sabeltann, Pinky. Han påstår nemlig at det lukter gull her. Ja, tør du å si til kaptein Sabeltann at han tar feil? Nei. Du vil vel mye eller være kapteinens gullgutt, du. Ja, men Skjuttavik er full av snille og gode mennesker. Så det er altså en skatt her i denne landsbyen. Ja, men jeg vil bare ikke at det skal skje dem noe. Det er det mest uhørte jeg har hørt. Kom, Benjamin. Vi må ut på skuta så fort vi kan. Den veien. Men hva med meg? Hva skal jeg gjøre? Du kan bare bli igjen her i landsbyen til vi henter deg. Og si til folket her at det ikke blir noen sjørøverangrep. Er det sant? Vi seiler ved midnatt. Kaptein Sabeltann vil aldri drømme om å ta gull fra snille, gode mennesker som trenger det. Hvor skal du, Pinky? Jeg skal bare snakke med de som bor i dette verthuset en siste gang. Og fortelle at kaptein Sabeltann ikke vil røre skatten. Jaså? Vi seiler herfra ved midnatt. Så det gjør vi. Tiden er inne. Kaptein Sabeltann skal snart få møte sin skjebne. Sunniva! Sunniva! Pinky! Veldig gode nyheter. Arne alt. Det blir ikke noe sjørøverangrep. Er det sant? Æresord. Ruben, ta
tante Bassa, kom og hør! Ja, så er det den karen. Først alt, Sunni var det rett. Sjørvene skulle angripe. Men nå seiler de videre. Hvordan vet du dette? Jeg snakker med kapteinen hans mest betrodde menn. Du redder oss! Hurra for Pinky! Først! Så stolte jeg ikke på deg. Men nå, ser jeg bare en godtroende og uerfaren liten guttunge. Pinky, hva er det som får deg til å stole på løftene til verdens verste sjørøver? Kapteinen har aldri løyt for meg. Aldri! En dag, Pinky, så kommer det til å gå opp for deg at jeg hadde rett. Kaptein Sabeltann svikter deg når han ikke har bruk for deg lenger. Ikke vær så mistenksom da, Røde Ruben. Dette må vi feire! Feire? Vi kom fra havet på et flytende vrak. Gikk rett på et skjær med dunder og brak. Og kravlet i land i en klinge. Det ble til vår lykke og liv. Her vi lever og bor. Vi fanger vår fisk. Vi dyrker vår jord. Og bygger av drivved vi finner. Det beste i livet er gratis og fritt. Vi lever av alt som naturen har gitt. Og hviler når sola forsvinner. Og for et liv.